Hei så folkens her, og velkommen tilbake til en ny episode av Minecraft Survival. Normine00, altså Arild Place, han gikk nettopp fordi han skulle ut eller noe sånt. Men, ja, kanalen hans er i beskrivelsen, IP-en også til denne bra serveren. Det er kun meg og Prisen Slave på. Så, ja. Ja. Vi kan gå og se på huset hans sitt. Det er altså da borthus der hendet som dere så. Som jeg og Arild Place har bygd. Her er Prisen Slave sitt hus. Ganske kult. Ja. Jeg tenkte jeg kunne vise litt rundt her på spå. Inn der er altså shop. Og her oppe kan du søke om admin eller sende inn klage. Eller modsøke noe. Så det bare tar en liten quill og ja, dette er da en klageserie, og så kaster jeg opp i dag. Og Hall of Fame, kan jeg vise dere, men det er ganske mye like, så